Vi i barn- og ungdomsranen ønsker at alle barn og ung i førjen gjør en parster av samfunnet, så vi i fela kunne få det for mistrivnøy og ensomme. Og hette er kommuner gjør også vi. Vi i barn- og ungdomsranen melder til kommuner at gjør det lettere til barn og ungdom at være virken i det lokale samfunnet. Alle barn skulle ha mulighet til fritidsvirksomhet. Samme hver kommunen det er fra, hvordan fortsatt til familien gjør, eller hver det er det. Fritidsvirksomhet skal tog være utkjøpes. Utgjør som skal brukes til fritidsvirksomhet skal være fortsatt ved stole eller øren luknande skipen. Fritidsvirksomhet eier være åpent fra tullet om morgenen, så bøttene har åker sted affære at det kjenner seg ensomme. Alle kommuner har ikke samme mulighet å skipe for fritidsvirksomhet for ung. Det vet vi, og tog skulle flyttingsakter være skipet. Så leis av at alle har mulighet å komme til fritidsvirksomhet. Så leis kunne kommunene trykje av at alle har mulighet til å være virksomhet. Og ansett for kommuner ved Byggvøy, Helsan, Badna og Ungdomsrøye.